Takk for det, president. Jeg har følgende spørsmål. Til tross for tilråding fra et offentlig utvalg nedsatt av samferdselsminister Navarsete, med Senterpartiets Ringstad som leder, går regjeringen imot å etablere et selvstendig og uavhengig veitilsyn. I statsbudsjettet går man inn for et veitilsyn innenfor Statens vegvesen sin organisasjon, med behov for 5 til 10 nye årsverk. Mener statsråden at denne bemanningen og organiseringen vil ivareta tilsynsoppgavene like godt som modellen som var anbefalt i NOU 2009-3 På sikker veg? Statsråd Kleppa. Som nevnt i representanten Halleraker sitt spørsmål er denne saken omtalt i framlegget til statsbudsjett for 2011. Stortinget har full anledning til å drøfte denne saken nærmere gjennom sitt arbeid med budsjettet. Det regner jeg med at de òg vil gjøre. Jeg har lagt fram mitt syn i budsjettproposisjonen. Det er selvsagt òg dette som gjelder i dag. La meg òg vise til at representanten Halleraker sammen med andre representanter har lagt fram et representantforslag, Dokument 8:22 2010-2011, som òg handler om mange av de samme problemstillingene. Etter det jeg har fått opplyst, legger Stortinget opp til at dette forslaget skal behandles sammen med budsjettet for 2011. Jeg er opptatt av å få mest mulig igjen for de ressursene vi bruker i samferdselssektoren. Et tilsyn i veisektoren skal etter mitt syn slik sett være effektivt og eventuelt bygges opp over tid. I proposisjonen står det at 5 til 10 årsverk vil være behovet ved oppstart. At en tilsynsregning over noe tid vil kunne bli noe større enn dette, er sannsynlig. Men jeg mener det er ikke godtgjort at en ressursbruk som skissert av flertallet i utvalget, er effektiv utnytting av ressursene. Et selvstendig tilsyn ble altså av flertallet i NOU 2009 nummer 3 På sikker veg regnet det koste mellom 50 og 100 millioner årlig. I rapporten er det gitt en vurdering av hva nytte disse pengene kunne gjort for trafikktryggleiken om de hadde blitt brukt på tiltak vi vet virker for å få ned tallet på drepte og skadde i veitrafikken. Jeg er opptatt av å få mest mulig trafikktryggleik for pengene, og jeg mener slik sett at en løsning som foreslått i statsbudsjettet for 2011 vil være den beste. La meg òg understreke at regjeringa i proposisjonen legger til grunn at tilsynet i veisektoren skal være et risikobasert systemtilsyn. At det er risikobasert, betyr at tilsynet skal ta tak i de problemstillingene som innebærer størst risiko for ulykker. Med systemtilsyn menes at tilsynet skal se til at aktørene har etablert og følger de systemer som er fastsatte for å skape trygge veier. Takk. Representanten Halleraker til oppfølging. Ja, takk, president. Det er riktig at Høyre har gått inn for et uavhengig vei- og veitrafikktilsyn. Det har også alle organisasjonene som arbeider med trafikk og trafikksikringsspørsmål, og disse organisasjonene overses altså fullstendig av regjeringen. Det er slik at 5 til 10 årsverk tilsvarer ca. 5 til 10 millioner i lønnsmidler, skal man bruke samme målestokk. I utredningen som departementet legger fram og begrunner, så er det altså 50 til 100 årsverk som er nødvendig for å opprette et uavhengig tilsyn. Her er det noe som ikke henger sammen. Men kan det være slik at statsråden mener at det er slik at disse merkostnadene absorberes av Statens vegvesen sin organisasjon, uten at dette påvirker uhildetheten og den helt nødvendige fristilling som troverdigheten for et slikt tilsyn er helt avhengig av? Statsråd Kleppa. La meg først ta avstand ifra. Jeg er litt usikker på hva jeg hørte, om jeg hørte overkjører eller overser. Men altså, jeg overser eller overkjører ingen av organisasjonene på dette feltet. Tvert imot så varsler jeg altså at her skal opprettes et eget tilsyn. Så skal dette tilsynet være risikobasert. Det betyr at det skal settes inn på spesielle områder, alt etter hva som det her er viktig å føre tilsyn med. Så blir det organisert som ei enhet
som ligger direkte inn under vegdirektøren. Av og til så høres det ut som om Statens vegvesen i dag ikke har noe å forholde seg til i forhold til hvordan en vei skal se ut og fungere. Slik er det ikke, og slik vil det heller ikke være framover. Ja, jeg registrerer at jeg får ikke svar på spørsmålet. La meg da stille en litt annen vinkling på spørsmålet. I Aftenposten i dag så kan vi lese om tette bånd mellom forskningsinstitusjonene, TØI spesielt, og oppdragsgiverne, eierne. Og at rapporter fremstår som rene bestillingsverk og bærer preg av å være konsulentoppdrag med bestilt konklusjon, eller i beste fall en open ending, slik at departementet kan legge inn konklusjonen. Nå har det seg slik at utvalget som utredet veitilsyn, ja, der var det et mindretall som altså fikk viljen sin i departementet. Og det mindretallet, det består kanskje ikke overraskende da av en representant fra Statens vegvesen, en representant fra TØI og en representant fra de øvrige departementene. Ser statsråden at det er behov for å sette søkelys på departementets måte å styre såkalt uavhengige forskningsinstitusjoner og deres personell på, når slike ting som man i dette tilfellet opplever med veitilsynsutvalget avdekkes? Statsråd Kleppa. TØI-rapporten er for så vidt et annet spørsmål, men la meg si det ble nevnt her. Bare si at det første jeg gjorde når jeg kom på arbeid i dag, det var jo selvsagt å sjekke nøyere ut hva som her har skjedd. For den framstillingen som var i Aftenposten, altså slik skal det ikke fungere. Og jeg må få lov til å komme tilbake med svar på det, rett og slett fordi jeg har ikke fått nødvendig grunnlagsmateriell. Når det da gjelder tette bånd mellom veidirektøren og dette tilsynet, la meg aller først si her er altså et mindretall og et flertall. For meg har hovedspørsmålet vært hvis jeg hadde 50–100 millioner kroner, hva vil jeg bruke dem på? Da vil jeg bruke dem på andre tiltak, på andre trafikksikkerhetstiltak, enn på et eget tilsyn. Her får vi altså begge deler, både tilsyn og bedre trafikksikkerhet.